Ja, hei, jeg heter Roar og er i London sammen med Daniel og skal bare dele en historie jeg fikk oppleve i dag. At jeg, det hele begynte i går egentlig når jeg skulle legge meg, så fikk jeg et sånn veldig sterkt kunnskapsord om en mann i grønne klær som stod og holdt seg på ryggen som hadde veldig vondt. Og, ja, så og jeg visste også at jeg skulle møte den på vei til toget neste dag. Så i dag, så når jeg gikk til toget, så kikket jeg etter den fyren på den plassen da, og så jeg han omtrent akkurat der jeg trodde han skulle være da, med grønne klær, grønn buks og grønn jakke. Og jeg spurte om å få be for han, og jeg fikk lov til det til slutt, og han hadde smerte først, men han, etter å ha bedt en gang for han, så fant han inn igjen smerten, og jeg bare en gang til for å være sikker på at det ikke at det var helt bort, og han kunne ikke finne igjen smerten, og stod kjent veldig om han kunne finne den igjen, og jeg tror han ble ganske overrasket over det som skjedde. For jeg fortalte meg at det hadde skjedd noe kvelden før, og ja.